Bare et steinkast fra Norges eldste by, Tønsberg, ligger et av verdens viktigste våtmarksområder. De fleste av oss er nok ikke klar over det sumpaktige stedets store betydning. For fagfolk, som Ragnar Syvertsen, er dette selvsagt. Få områder i Norge slår naturreservatet bilene når det gjelder artsrikdom. Hvert år oppdages det nye arter blant de faste gjestene. Ilene er jo en situasjon hvor vi har faktisk sett nesten 280 forskjellige fuglearter her. Mesteparten av det over 1000 mål store området står under vann. Bare en tredjedel er fast land. Dette er jo en av de mindre måkeartene, som heter hettemåke, og som da har fått vinterdrakten sin. Den mangler nå den svarte hetten. Vi er jo i en situasjon her hvor vi nå kan se opp til flere tusen grågjes og 700-800 hvitkingås. Og de går ute i disse områdene og beiter da daglig. Selv om det fra oven kan se litt dødt ut, er denne våtmarka livsnerven for et tusentalls individer. Omtrent midt i reservatet finner vi den gamle husmannsplassen Holmen, som for lengst har fått et nytt bruksområde. Opprinnelig så var det 2 husmannsplasser som lå ut mot våtmarksområdet. Det var Nordre Holmen og Søndre Holmen, og det er Søndre Holmen som vi har greid å bevare. Like sikkert som fuglenes faste ankomst om våren, er storinnrykk av mennesker. Velkommen hit alle sammen. Det er få områder som slår dette stedet. Det har jo begynt nå, når jeg får besøk fra Oslo, så tar jeg de alltid med hit, og så blir de så overrasket. Åpne søndager har blitt en formidabel suksess. Et rikholdig program med gratisaktiviteter fører hvert år tusenvis til Våtmarkssenteret. Ja, dette er altså en ekornmater, og den snekrer du på denne måten. Du tar bakstykket først, fester du den ene siden med 2 spiker der, fester du den andre siden med 2 spiker der, og så er det å fylle den med nøtter, mandler eller solsikkefrø. Ikke treffe fingeren min. Skal vi ta opp hesteigel da? Det er en liten en, den er ikke så stor. Og den kan gjøre seg lang og tynn, så sklir jeg gårde som en nesten som en mark. Her har vi en vannskorpion. Den er ikke så farlig som det hører ut til, men den er rovinsekt den også. Den har et rør bak som den puster over overflaten på. Og da har den med seg det under vann, som kan være en 4-5 minutter under vann. Vi vil gjerne at folk skal komme ut her og få oppleve den fantastiske våtmarka som vi har her på Ilene, og at vi samtidig kan få informere litt om hvor viktig våtmark er. Nå har vi ikke så mange sett igjen, det har snart gått ut 100. Men vi har nok til dere som står her nå i hvert fall. Så derfor har vi masse morsomme aktiviteter for hele familien, sånn som er i dag. Ser du fugler? Jeg ser fuglene. Det som er inni her, det er gulløye. Larvene til de er helt skrekkelige, for de krabber omkring, og når de finner en bladlus, så har de en munn som er akkurat som en stor tang, og så biter de seg fast.
Skal vi ta vare på naturen, så må folk være interessert i natur. Det du ikke vet noe om, det bryr du deg ikke noe om, og da tar du heller ikke vare på det. Og kunnskap om naturen, det trenger vi jo, rett og slett for å overleve som art, det. At Holmen i dag fremstår som en idyllisk attraksjon, er ingen selvfølge. Slik så hovedhuset ut i 1981. Etter å ha tjent som sosialbolig for kommunen i årtier, var alt i en sørgelig forfatning. Ornitologene brukte på denne tiden Slottsfjellet som utkikkspunkt. Og det var her oppe Ragnar Syvertsen fikk en besnærende tanke. I årenes løp hadde mange av husmannsplassene som i sin tid hørte inn under Jarlsberg hovedgård, blitt brent ned. Det var også tilfellet for Nordre Holmen, som lå nærmere dagens motorvei. Nå spøkte det for husmannsplassen som lå nærmest reservatet. Og da kom det frem i avisene at daværende stamhusbesitter ønsket å brenne ned stedet. Og dette synes jeg var veldig synd, og jeg lanserte da ideen og tanken om å bygge opp et informasjonssenter omkring natur og miljø. Både fylkesmannen og etter hvert Miljøverndepartementet syntes ideen var god. I 1984 ble det skrevet en 80-årig festekontrakt med Stamhuset i Jarlsberg. Deretter begynte forvandlingsprosessen for alvor. Men historien begynner egentlig her. På den andre siden av byen. Nå er vi på vei inn i Takrøyskogen i Prestekilen naturreservat. Kampen om å bevare landets våtmarker startet faktisk i Tønsberg. Og nettopp her i Presterødkilen. Fremveksten av industrien og velstandsutviklingen etter krigen gikk direkte på bekostning av natur og miljø. Disse områdene ble jo sett på allmennheten som lite produktive. Og det verste var jo denne lukten og denne stanken som kom fra dette våtmarksområdet. Men det viser seg jo gang på gang at slike våtmarksområder har vi svært få av, ikke bare i Norge, men hele Europa og verden for øvrig. Naturvernpioneren Magnar Nordrehaug fra Tønsberg kjempet mot allmennhetens syn. Han fikk derfor laget denne filmen, som ble vist på landets eneste TV-kanal NRK, lille julaften 1968. Dag for dag legges nye kvadratmeter av Presterødkilens strender under søppel og fyllmasse. Deler av vår velstandsøkning skjer nå på bekostning av samfunnsgoder som vi ikke tar med i regnskap. Sterile industristrøk og en livløs, forurenset natur. Er det egentlig dette det norske folk arbeider for og lengter etter? Kampen førte frem. I 1969 ble Presterødkilen fredet. Det innledet en ny æra i naturvernet i Norge. En av Magnars medhjelpere var 21-åringen Ragnar Syvertsen. Dette med fredningen av våtmarksområdet her på Presterkilen var jo veldig viktig. Ikke bare i nasjonal målestokk, men også internasjonal målestokk. For det dreier seg om å ta vare på flere hundretusener av fugler som trekker gjennom dette området hver eneste vår og høst. Fuglelivet på Ilene var blitt fredet allerede i 1948, men ikke det store våtmarksområdet, som den gang strakte seg helt opp til jernbanesporet ved Semslinna. Her hekket et stort antall viper mellom bena på gressende kuer. I tråd med tidens ånd på 50-tallet begynte arbeidet med å tørrlegge området ned mot sjøen. Under kyndig veiledning av hollandske ingeniører foregikk det meste av jobben for hånd.
Området nord for Holmen er i dag dyrket mark. Flere pumpestasjoner sender drensvannet ut i sjøen. Det var først i 1981 at den resterende våtmarka utenfor Holmen ble fredet. For å sikre at de verdifulle strandengene ikke gror igjen, gjør beitedyrene en viktig innsats. Etter en tidkrevende restaureringsprosess sto Holmen klar til ny bruk i 1988. I juni dette året kunne stamhusbesitter Gustav Wilhelm Wedel Jarlsberg foreta den offisielle åpningen av landets andre nasjonale naturinformasjonssenter. En ny tid var begynt. Det er oktober. Aulielva fører oss rett ut i vadefuglenes store spisskammers. Inne på land skimtes fugletårnet, som var Vestfolds første da det ble åpnet i 1989. Det er ikke så veldig mange som hekker her, som hekkefugler. Det er vel kanskje et 20-30 antall. Men det gjenspeiler, det er jo at området er hjemsøkt av utrolig mange fugler som trekker gjennom området. De går ned og hviler, raster og får næring her. Her, ja. Se her kryr det av marker og liv i søla her. Det tyter det opp. Se på den. Det er tusenvis av børstemark nede i søla her, og det er selve drivstoffet for fugl som skal fly for eksempel fra Finnmark og helt til Sør-Afrika. Dette er næringsrikt proteiner i kost, og det er de nødt til å ha på den lange flyturen. Over halvparten av all våtmark på jorda er allerede ødelagt av oss mennesker, drenert på en eller annen måte og blitt borte. Og det er veldig små arealer igjen, men de arealene har et ekstremt høyt biologisk mangfold, og er også steder hvor folk finner mye av sin mat. Reker, fisk, muslinger er mange steder i verden viktige næringskilder for folk. Sånn ser børstemarken egentlig ut. Lang, tynn, børster på siden av kroppen, og veldig proteinrik. Sumpområder, myrområder, ferskvann fungerer jo som en svamp i terrenget. Det tar opp vann i perioder med mye nedbør, hindrer flom, og slipper vann ut i tørkeperioder og stabiliserer vanntilgangen. Vannet som kommer inn renses også i grunnen og skaper godt drikkbart ferskvann for mange mennesker. I flere hundre år hørte Holmen inn under grevskapet på Jarlsberg hovedgård. Dette er da festekontrakten fra 1884 til Mathias Thorsen. Og den lyder sånn: Peder Anker, greve av Wedel Jarlsberg, gjør vitterlig at have overlatt husmann Mathias Thorsen, plassen Holmen Søndre, med fornødne hus og omtrentlig 6 hektar jord under Jarlsberg hovedgård på følgende vilkår. Husmannen forsørger sin syke bror Karl, samt sin moder inntil deres død, på en anstendig og forsvarlig måte. Så fortsetter det punkt 2. Så lenge disse 2 omskrevne lever, har husmannen at svare av plassen 90 arbeidsdager årlige av et voksent mannfolk. Husmannsvesenet opphørte for nærmere 100 år siden. Men det er alltid populært når dagens stamhusbesitter holder foredrag. Jordbruket, jorden, det er Jarlsbergs største ressurs. Det er 3520 mål. Vi dyrker i hovedsakelig hvete, det er det som er motoren i omløpet vårt. Vi dyrker høstvete.
Har du holdt før? Jeg har ikke holdt før i dag, men jeg vil. Den er nesten umulig å finne i vann. Den er veldig vanskelig. Du må vite nøyaktig hvor den pleier å henge igjen. Det er lettere å forstå samspillet i naturen når vi kan oppleve den. Og så har den et bitte lite hode med kjevepartier. Denne tilhører vanntegene, og den kan fly. Se her. Ser dere fuglene som er der ute? Så er hvite og litt svarte. De er hvite og litt svarte. De heter hvitkinngås, heter de. På Ilene tilbys det derfor pedagogisk opplegg for alle aldersgrupper. Det å fly, det er veldig tungt for fuglene, og det krever masse mat for å fly, og da kommer de hit og spiser. Er alle fugler klare? Ja! Klar, ferdig, fly! Hvem Adrian? Heia! Et av oppleggene har til og med vunnet en nasjonal pris. Har du sett? Barnehagebarna lærer å observere og undre og sette ord på det de ser. Hvordan ser nebbet til rødstilken ut? Langt, tynt. Og rødstilken stikker det lange, tynne nebbet sitt nedi søla. Der klarte Adrian å fange en fin børstemark. Nå blir du god og mett i dag. Det er jo bare gjørme. Det lukter vondt utpå der. Og hva er da vitsen med å frede et sånt område? Hvem tror dere bor oppi der? Tror dere det er flaggermuspappaene som bor inni der? Nei, mammaene. Ja, det er flaggermusmamma og flaggermusbarna som bor der. Det er helt riktig. Barnehagebarna lærer blant annet om flaggermus. En viktig dyregruppe i våtmark. Og den flaggermusa her, den heter nemlig langøre, for den har så lange ører. Den har ører som er nesten like lange som kroppen. 5 skritt får dere lov til, og da må dere nå fram til et nytt hvileområde. Og der får dere lov å spise 1 rosin. 1, 2, 3. På en gøyal måte får elevene oppleve trekkfuglenes farlige tur. Fra Finnmark i nord, via kontinentet og sørover mot Afrika. Så nå må dere bare følge med og se hva som skjer. Vi har en jeger på lur der. Han er død, vet du. Elevene skal være miljødetektiver og finne ut hvorfor våtmarka er så viktig for fuglene. Legg den opp i bøtta vår. Ja. Eller i akvariet. Oi! Det er 2! Men en dag så er det noen som bestemmer seg for å bygge en vei. Og da tar de bort hele våtmarka. Og hva skjer når det begynner å regne da, tror dere? Det renner til legobyen. Ja. Da vil jeg gjerne at dere tar et eller annet som er verdifullt for dere, og legger oppi de plastboksene. Et eller annet som dere ikke vil miste. Elevene får også oppleve hvor vanskelig arealforvaltning er i praksis. De trenger et nytt industriområde med fabrikker, som dere kan se litt på. Vi kan ha en lang vei gjennom skogen. Arealleken viser også viktigheten av naturvernområder. Det var ikke så lett det her. Her skal dere få være litt forskere og hjelpe oss med å kartlegge litt. Så kan dere tegne områdene hvor det er mye fugl. Ser dere det? Er ikke de fine? Det er den, ja. Tusen takk for hjelpen. Bare gøy. Ja, nei, jeg må sjekke. Har du funnet 11 arter? Nei. Det er et ønske å skape varige inntrykk. De narres til å tro at det er noe mat. Fuglene og dyra i havet er jo ikke vant til at den plasten er der. Så en sånn kork alene kan jo drepe mange fugler før den er vekk.
Ilene og Presterødkilen har i likhet med over 2000 andre områder i verden såkalt Ramsar-status. Strenge internasjonale regler sikrer dermed naturen og miljøet. Og når det gjelder Tønsberg, så er jo Tønsberg i en unik situasjon. I Europa så finnes det ikke en by, så vidt meg bekjent, som har altså gangavstand fra byens sentrum ut til 2 våtmarksområder som har Ramsar-status. Ved å følge Grevestien er det enkelt for besøkende å komme seg til senteret. Det er en kort rusletur ut hit, og det bør ikke være noe arrangement. Man kan gå hit og oppleve fantastisk natur og nærhet til fugl. Og det er livskvalitet rett og slett for folk i Tønsberg, av høy verdi. Å forstå den store sammenhengen kan være vanskelig. Det blir for abstrakt. For mye å ta inn over seg. Gjennom nærhet blir det annerledes. Små opplevelser gir ofte gode minner. Er dere klare? Og kanskje en varig erkjennelse av at alt henger sammen med alt, og må tas vare på.